I dag skal Arven være med på feltarbeid på slagene på Re. Vi skal få nærmere innsikt i hva som skjer, hvordan man kan finne et slagsted og høre litt om historien. Ute på disse jordene så har arkeologene ikke funnet noen ting fra før. Så hvorfor er de her nå? Jo, i Snorres kongesagaer så står det beskrevet to slag. Og det avslutter hele kongesagaen. Så hva var det de slåss om? Og hvor var det de slåss? Det er det mye av dette prosjektet tar sikte på og gir svar på. Og det å finne et slagsted, det er ikke så enkelt som man skulle tro. Disse slagene står om vinteren. Det betyr at det er snø, hva blir liggende, hva blir rydda opp, hva er det vi som arkeologer kan finne igjen snart 1000 år etterpå. Nå peip det fælt med detektoren, Cecilia. Hva tror du du får opp her da? Nei, det får vi se på da. Det er noe metall i hvert fall. Og så deler vi opp klumpen i flere biter sånn, så har vi... Etter hvert avsondrer hvor gjenstanden ligger. Deler ikke gjenstanden i to? Nei, vi prøver så godt det lar seg gjøre å ikke gjøre det da. Det blir flere funn. Ja, det blir flere funn. Se her, det betyr at den inni her. Og da, hva er det for noe? Ja, spiker. Det er veldig vanskelig å si, for det er en kort liten bit uten noe kjennetegn som avslører hva det er. Ja, det er verdt å ta inn for man må rønke dem, ikke sant? Så får man se, for når det er så russen, så er det vanskelig å se. Mm. Så det trenger jo strengt tatt ikke å være en spiker. Nei, men alt blir tatt inn. Alt blir tatt inn. Absolutt alt. Mm. Det er viktig å ta inn alt da, for å få et sånn systematisk overblikk over alt som er her, på en måte. Ja. Hva er det beste du har finnet i denne ruta hittil da? Da har vi vært så heldige å finne en flott hesteskosøm. Ja. Som jo kan være fra middelalderen. Ja. Og fra slaget. 1163-slaget. Og du graver jo ikke så veldig dypt. Nei. Holder deg i pløyelaget. Ja, det er i pløyelaget man kan forvente å finne rester etter slaget. Se her. Kjersti Jakobsen, du er prosjektleder for slagene på Re. Fortell litt om historien. Hvem er det som kjemper her ute på jordene på Linnestad? Vi er i borgerkrigstiden, for øvrig en veldig vanskelig tid å formidle, Terje. Det er ordentlig. Jeg har funnet ut at det viktigste med borgerkrigstiden er at alle heter Sigurd, mer eller mindre. Jeg skal holde styr på det. Han som kommer da nordfra, det er da Sigurd Jarl. Og hans følge på 600 menn, står det. Og så er det på motsatt side, så er det da Erling Skakke. Som det står at han har kongen på sin side, eller kongen med seg. Det betyr at han har da sin sønn, Magnus, kong Magnus Erlingsson, 5-6 år gammel. Og de har da kommet fra Tønsberg natten før, og de er 1560 menn, to menn per hest. Så derfor så har de ca. 780 hester også. Det er ganske svært å få flytte fra Tønsberg og ut hit, og det gjør de om natta. Ja, på dagen så får Erling Skakke høre fra sine speidere at Sigurd Jarls menn har kommet til Dindukstad i Linnestad. Og fra og med da så bestemmer Erling Skakke seg for å tømme hele Tønsberg for menn. Så kommer de fram hit og setter seg ned på skjoldene sine og venter. Og så kommer liksom det vi finner resten av her da. Ja, det første som skjer er at han ser hæren. Det står ikke hvor, men han ser hæren. Allerede da har han lyst til å rømme. Ja, det får han ikke lov til. Ja, det skjønner jeg også. Kanskje de er litt i bakrus også, hvem vet? Ja, da er det enda mer slitsomt. Så de vet ikke at det skal stå et slag her. For de tror at slaget skal stå i Tønsberg, så de blir rett og slett overrasket. Han vil rømme, han får ikke lov til det. Så han sier, ja, vi skal slåss, og la de bare komme over broen, sier han. Det er første gang denne broen nevnes. La de komme over broen. Og når merket er kommet over, så skal vi velte oss nedover mot dem, sier han. Da, nedover og broen, det er to ting vi får allerede her. En bro, hva er en bro på slutten av 1100-tallet her ute i periferien? Et klopp, en mindre bro, ikke det som vi forbinder med en bro i dag. Og jeg står da på den broen der, 17. juni
2010 og kikker det og ser kloppet. Det veldig sjelden jeg kan se det siden, fordi at det alltid høyvann. Og så står det, her kommer det essensielle. Han fylker hæren sin på en bakketopp mellom broen og gården, der det renner en liten bekk. Men dette skjer om vinteren, og det er jo folk som dør her. Ja, det er ganske mange folk som dør, og de dør i hvert fall på to forskjellige steder, så dør det mennesker. For på denne første artilleritreffningen med pil og bue, så må det jo dø en del folk. Det er jo selvfølgelig mange piler som ikke treffer, det er jo de vi finner, de som treffer bakken i stedet for. Men noen dør jo allerede her, og noen rømmer allerede her. Så står det at de synger Kyrie eleison og slår på skjoldene sine. Og ved dette ståket så rømmer da 300 av Sigurd sine menn igjen. Så hvor mange som er igjen da, etter å ha rømt litt først, har blitt drept av piler og så rømmer, i underkant av 300, si 250 eller noe sånt da, som er igjen, så kommer det 1560. Det er dårlig odds. Det er veldig dårlig odds. Det er ikke et slag som varer så veldig lenge. Og så rømmer de til skogs, de andre gutta. Så rømmer de til skogs, og de forfølger dem til skogbryne, men de gidder ikke å forfølge dem noe ytterligere enn det. Etter at de ligger igjen ute på her, så må vi regne med at det er blitt ryddet opp. Det er vinteren, det er liksom ikke bare å grave et høl i bakken og så stappe dem ned. De blir lagt i via jord. Vi får håpe det. Skulle tro det at Ramnes befolkning ikke er interessert i å ha en masse lik og kanskje døde hester liggende. Så de tar nok først og plyndrer det de kan få med seg, og så sleper de nok de stakkarene tilbake til. Og det som de da ikke har tatt med seg, det er det slagene på re finner. Ja, for at det de nok ikke har fått med seg, det er disse sakene her. For når pilen kommer, vet du, så kommer den jo sånn som dette. Da kommer den her, og så slår den jo ned på skrå, sånn som dette her i bakken. Sant? Ja. Så blir det jo stående mange piler selvfølgelig i bakken, og da ser jeg for meg at et slag er et veldig kaotisk sted å være, hvor det selvfølgelig løpes rundt og trakkes ned, sånn at bare spissen sitter igjen. Og de finner dem jo ikke, så de får dem ikke plyndret med seg, men de store våpnene som sverd og øks og spyd og den type ting, de finner vi. Ja. Slagene på Re har en veldig engasjerende prosjektleder, og hun har klart å engasjere veldig mange, og nå har hun også klart å få dronningen interessert i denne ganske saftige historien. Da dronningen får høre om slagene på Re her tidligere i sommer, så ble hun så interessert i å komme hit og prøve å være med selv ute i felten. Og det viser at vi har en dronning som er veldig opptatt av historie. Hva er det som gjør at dronningen har reist akkurat hit for å se på dette prosjektet? Det var jo fordi Kjersti så flott fortalte om det på vår offisielle fylkestur her i Vestfold i juni. Og da fikk jeg lyst til å høre om det var mulig å se litt nærmere og høre litt også om disse slagene på Re, som man jo har som en historieboken, veldig kort, i hvert fall da jeg vokste opp. Men de sitter jo der. Men hva er slagene på Re? Så nå får man da vekket nysgjerrigheten ved hjelp av deg da, i juni, og det er morsomt å få utvide litt kunnskap om hva som skjer her. Jeg synes det er veldig spennende også med en prosjektleder som er den eneste veiarkeologen i Norge, som da kan lese landskapet på en helt annen måte, og oppdage og gi oss kunnskap om noe som er så langt tilbake, og så spennende det blir, kommer nærmere når du formidler det du har oppdaget og blitt kjent med. Det er veldig, veldig spennende. Slagene på Re har handlet mye om å finne jern, pilspisser av jern, men nå skal vi se litt på hvordan dette fungerer i praksis. Bjørnar, du er buemann. Ja. Du kan mye om dette her, og her står du med noen buer. Ja. Forklar litt, dette er buer som de kunne hatt med seg i slagene på Re. Ja. Vi vet veldig lite om buene akkurat på den tiden der, men vi vet en del om langebue sånn generelt, fra sånn cirka litt før og litt etter. Og da har jeg laget en vikingbue, basert på et arkeologisk funn fra Hedeby i gamle Danmark, nå Tyskland, Heitabu. Originalen hadde en punnstyrke på sikkert en godt opp i 150 pund. Hvor langt skyter man med en sånn, og hva kan den trenge gjennom? En kraftig langbue på mellom 100-150 pund skyter en godt å være 250 meter med en sånn type pil. Men den kan trenge godt igjennom det skulle være av
om du har brynje eller rustning, ja. Det, den fyker igjennom. Ja, det der en brynjebryter, det du ser på nå. Da skal vi få en test. Se hvor langt en sånn langbue skyter. Det var ganske langt. Det et effektivt våpen på lang avstand. Som det var datidens artillerivåpen. Det ble etter hvert utkonkurrert av ildevåpen når det kom, men pil og bue hadde i flere hundre år en fantastisk evne til å avskrike. 122 skritta jeg til. Ja. Det klart at skyter du den på 50-60 meters avstand med et eller annet som står i veien, så virker det. Det virker. Men nå skal vi se litt nærmere på når pila treffer. Hva skjer da? Hvor mange... Dere snakker hele tiden om pund, altså hvor mange kilo, det ja. Tenker jeg da. Kilo? Det er så enkelt. Pund er engelsk. Her altså, det går alltid pund med buer. Ja. Fra sagaene så kjenner vi jo til Einar Tambarskjelve som synes at kongens bue er for veik. Ja. Og det, altså, han var jo en røslig kar, må vi anta. Hva kan de verste av disse her gutta ha dratt opp? Jeg tror nok kanskje det har vært litt sånn personavhengig alt det der. At det kan ha vært buer fra 100 og oppover. Det kan hende det har vært kraftigere enn 150. Ja. Jeg tror at verdensrekorden i krigsbeskyting ligger mellom 250 og 300. Jeg tror ikke man skyter lenger enn 300, det tror jeg ikke. Kan vi jo se at hele selve pilspissen har gått gjennom hele kolhuet. Det er ikke kolhuet i seg selv kjempehardt, men det trenger utrolig gjennom en sånn med sterk kraft. Bjørnar, når du skal lage en sånn bue, hvordan går du fram da? For det er jo ikke bare stå og spikke noe. Nei. I det tilfellet her så har jeg brukt alm, og da er det greit med en alm på en stokk på en cirka 12-15 cm. Når jeg fjerner barken på den ytterste åringen, så beholder jeg den. Det er det som er bua på en måte. Det blir liksom ledetråden å følge den samme åringen over hele den flata? Ja, altså det er jo masse flere åringer nedover her da, som vi trenger hele veien. Men det som er veldig viktig er at den må ikke være skadet eller ha noen verktøymerker eller sprekker eller hakk eller noe sånt. For det som er styrken i bua, kan du si, den ytterste åringen. Og da ser jeg den tykk på midten her. Den er ganske stiv her på midten, og så fjerner jeg mer og mer tre utover. Tynnere og tynnere utover mot tuppene, for å få den til å bøye likt på begge sider. Det er ikke noe hokus pokus, det er... Men det er litt kunnskap. Ja, man må vite hva man skal gjøre for å få det til å bli fint. Det å finne et slagsted i Norge, det er ganske spesielt. Stiklestad er kjent som slagsted, men har aldri funnet det. Men det å finne et slagsted i sin kommune, hva slags betydning kan det ha? Det som jo var spennende, vet du, det er at her har det skjedd et eller annet for 850 år siden, og som foregikk et eller annet sted, men hvor? Ja. Og så hvis du da kunne tenkt tanken og drømme i hvert fall om å finne det, så hadde jo det vært en svær sak. Det er jo en veldig sånn profileringssak for Re kommune. Det er ikke tvil om det. Synes dere dere har fått laget noe identitet ut av dette prosjektet, sånn at det betyr noe for kommunens innbyggere? Ja, og ikke minst at vi nå har satsa veldig mye på at det her skal finne vei til skolestua. Ja. Det er jo formidlingsbiten som en må være litt glu på, da, og prøve å formidle det på en måte som er litt spennende for de som da er født i denne tidsalderen, som jeg er i nå. Og da er det nok ikke bare å dra på et museum og henge opp en plakat, du må liksom være litt mer moderne omkring det. På kultursiden så er det jo ikke akkurat det som er det mest lovpålagte vi skal gjøre i en kommune. Men jeg synes vi har fremdeles trøkk over det. Ja. I dag viser jo, når dronningen dukker opp, så viser det jo at det har jo ringvirkninger og noe for seg. Ja, det har jo det, og vi har jo sett i riksmedier, og ikke sant? De blir jo omtalt, og du blir litt stolt av å ha tilhørighet til en kommune som... For det skjer litt ting og... Har skjedd ting før. Ja, ikke minst. Ja, nei, det er
Det er veldig mye pluss. På Re har man funnet en del rustne pilspisser og en del hesteutstyr. Og i seg selv er ikke dette en veldig fantastisk historie, men satt sammen med sagaene, sett i forhold til landskapet, så blir selv de rustne tingene til viktig historie.